Torstein, hva det du har dratt i gang på Spikermoen i dag? Det er åpent hus og mye aktiviteter, både på bobil, karavan, personbil, varebil, lastebil, alt sammen. Og det er veldig moro at Staut ville komme og spille for oss da. Det er jo kjempe. Det er mye folk og kjempevær. Men du har med deg Kolstad-lakk også, det blir liksom sånn bygdefest dette her. Ja, vi må ha så mange som mulig som blir med, så skjer det litt på alle plasser. Folk, hvor er de kommet fra? Er det Valdres eller er det mye utenfor i år, eller? Nei, jeg så det var mange bobil, jeg tror det var 25 som kom med bobil i dag, og da jeg tror jeg kom fra Gjøvik-området, mange av deg også, som har vært innom, og så er det mange Valdresinger selvsagt, og det er jo bra. Nytt merke lanserer vi da også, svær rød bil på her. Ja, vi lanserer den ikke enda, men vi begynner, vi kan gjøre det, fortelle deg nå, at vi kommer til å starte med Jeep og bli forhandlet for det ut på litt senere i år. Og da blir det både på verst og ettermarked og salg. Og det ser vi frem til, for det blir moro. Og neste bygdefest på Spikermoen, den blir? Nei, da blir vi må satse på at dette blir en tradisjon, så heter det så på Staut. Så da må vi prøve å få det til at om et år, da. Så det.